Hvis du noen gang har vært på sykehus, så vet du hvor mye en sykepleier kan bety. I Norge mangler vi sykepleiere, og i fremtiden vil det behovet bare bli større. Så hvorfor sier vi nei til flere tusen sykepleiere som ønsker å jobbe her i landet? Og hvorfor sier vi nei til spesialister som sykehusene sårt trenger? De føler seg trygge når de ser kollegene og hendene sine. Ser på hele kroppen, i øret og i munnen og liksom lytter på. Og rumpa og tissen liksom en del av undersøkelsen da. De som kommer hit til barnesenteret på Ullevål sykehus fortjener den beste behandlingen fra de flinkeste fagfolkene. Mange av barna her blitt slått, sparket og kastet i veggen. Flere også blitt grovt seksuelt misbrukt. Antallet mishandlede barn som kommer til Ullevål sykehus tredoblet de siste årene. For 2 år siden flyttet Mary Jo Sandholm til Norge. Hun amerikansk rettsmedisinsk sykepleier og spesialutdannet for å undersøke små barn som utsatt for vold og seksuelle overgrep. Henne trenger vi absolutt i Norge. Hun en ekspert som vi ikke har. I løpet av de siste 10 årene har hun jobbet med flere tusen mishandlede barn i California. Ja, Mary Jo unik i forhold til det vi har av slike personer i Norge. Ullevål sykehus så derfor fram til å bruke den amerikanske spesialisten for å hjelpe de mest sårbare i samfunnet. Hvor mange pasienter har vi i dag? Det denne ene her borte, og så det 2 på barnehuset. Fysisk begge, alle 3. Alle? Ok. Men Mary Jo har ikke fått godkjent sin 9 år lange utdannelse fra USA. Jeg veldig lei meg at du må ta alle 3, og jeg kan ikke hjelpe til. Uten norsk autorisasjon som sykepleier får Mary Jo ikke lov til å bli med inn i undersøkelsesrommet. Det jo ikke sant, hvis ikke du får nå bevilgningen din, så må vi få tak i en annen sykepleier som vi må bruke masse tid på å lære opp. Ikke sant? I stedet for at vi kunne fått deg som kan lære oss masse. De mishandlede barna blir dermed ikke undersøkt av en av de mest erfarne personene i Norge på fagfeltet. Meg bekjent så finnes det ikke en slik sykepleier i Norge. Vi ville bli flinkere, fortere, hvis hun fikk lov å hjelpe oss. Så mange barn mishandlet, og den store pris de må betale resten av sitt liv uten god hjelp. Hvordan kan de... Skal vi gå? Ja, det trimmer. Det ikke bare en jobb, det noe det en del av mitt liv. For min del, det bare litt trist, fordi jeg vet at det så mange barn, så mange mennesker som har behov for hjelp. Hun har en meget god kompetanse og meget god utdannelse. Det meg helt uforståelig at man ikke ser dette i sak. Jens Grøgaard har vært barnelege i mer enn 45 år, og sjef for barneklinikken på Ullevål i nesten 20 av dem. Han brukes jevnlig som ekspert i barnevoldssaker. Men la du merke til de 3 bokstavene han nevnte? Helt uforståelig at man ikke ser dette i sak. SAK, SAK, det står for Statens autorisasjonskontor for helsepersonell. SAK har en sentral oppgave i norsk helsevesen. Det å sørge for at det personellet som skal jobbe i norsk helsevesen har en godkjenning, og at pasientene kan være trygge for at de har de kunnskapene som loven krever, og at man kan ha tillit til helsevesenet og det enkelte helsepersonell. Hva kan i verste fall skje hvis SAK ikke gjør jobben sin godt nok? Ja, da kan man få noen som enten ikke har en fullverdig utdanning, altså ikke en god nok utdanning, kanskje ikke en utdanning i det hele tatt som helsepersonell, eller man kan få noen som har jukset med papirer og identitet.
I løpet av de siste årene har Mary Jo vært i kontakt med SAK 52 ganger, i form av brev og e-poster. Hun har fått avslag på søknaden om norsk godkjenning en gang. Men fordi hun brenner for jobben og pasientene, har hun ikke tenkt å gi opp kampen mot byråkratiet. Nei, hvis jeg får avslag igjen, da fortsetter jeg alltid til vi reiser tilbake. Jeg kan aldri tenke meg å bare gi opp. Behovet for operasjonssykepleiere har vært stort, og det har vært meldt de siste 10 årene, og det har ikke vært utdannet nok i Norge til at vi har klart å fylle alle de stillingene som nå blir ledige. Så det er klart at vi trenger sårt flere operasjonssykepleiere. Jeg heter Marita Seilskjær. Jeg er 28 år. Jeg kommer fra Søgne, utenfor Kristiansand. Jeg så at her hadde vi en ressursperson, ung, med språket på plass og alle kompetanser vi trengte. Så for meg var det jo sånn at henne må vi ta vare på med en gang. Og så har det altså ikke gått sånn, og det har vi vært nødt til å bøye oss for, og det synes jeg er veldig synd. Da var jeg ferdig å ta noen fag på høyskolen i Agder, så bestemte jeg for å begynne på sykepleierstudiet i Australia. Så dekker jeg til øynene dine, for det lyser. Vi har ansatt australske sykepleiere tidligere, også spesialsykepleiere som operasjon, og har hatt veldig suksess med det. Regner jeg med at dette var bare et snakk om tid før hun fikk den offentlige godkjenningen. Det som alle trodde skulle ta kort tid, har så langt tatt over 4 år. Da er det bare å rydde opp. Det er kjempebra. Ja da, det kan se ut som Marita jobber som operasjonssykepleier. Men hun får bare lov til å være pleiemedhjelper på Rikshospitalet. Statens autorisasjonskontor har funnet ut at utdannelsen hennes er mangelfull. Jeg fikk 63% mangelfull var min utdannelse. Så har jeg mistet troen på det norske byråkratiet. Det underlige var at mens Marita spesialiserte seg som operasjonssykepleier, ble 2 av hennes norske medstudenter fra det samme universitetet i Australia godkjent i Norge. Men da Marita kom hjem, var spillereglene endret. Det er slik at vi godkjenner etter det regelverket som gjelder til enhver tid. Så var det jo bare helt krise. Da visste jeg ikke hva jeg skulle gjøre. Det er liksom ingen vei ut. Men så plutselig en dag dukker Ingvild opp. Ingvild anbefalte meg å sende inn søknad til Sverige og begynne på det forløpet som Sverige tilbyr. Og så gjorde jeg det. Så gikk det 2 måneder, så fikk jeg brev fra Sverige som sier at min utdannelse er jevngod med den svenske i forhold til omfang, nivå og innhold. Marita har altså funnet en bakdør i systemet. Fordi svenskene synes at utdannelsen hennes er god nok, kan hun dra dit og gjennomføre et kvalifikasjonsløp. Etter det får hun autorisasjon som sykepleier. Dermed kan hun jobbe i Norge som sykepleier. Det var en måte å gjøre det på som kunne gjøre at det gikk raskere. Så det må vi bare akseptere. Jeg synes ikke det er noe greit. Nå skal jeg reise til Stockholm og ta forelesninger, lære om svensk kultur og samfunnsstruktur. Derfor har jeg tatt meg fri fra jobb, for å lære om Sverige. Vi er straks klare, så nå har vi fått satt seg. Vi har gjort ferdig kastepapirene, så skal vi fly dere behagelig over til Stockholm Arlanda. Norske Ingvild Elsbakk er også utdannet sykepleier fra Australia. Hun har slått seg ned i Sverige for å gjennomføre kvalifikasjonsløpet som gir autorisasjon som sykepleier. Helt først så trodde jeg det var en misforståelse, og så bare skjønte jeg at det her er større enn meg. Det er ikke bare meg, det her baller på seg. Men så kom jo den gladnyheten var jo det med Sverige, at vi faktisk ble hjemgode der, og da bekreftet det faktisk det vi trodde. De gjør faktisk en feil.
Nå skal Ingvild og Marita på forelesninger i svensk forfatningslære. Ja, det blir gøy å se hvor mange som møter opp. Forrige gang var vi jo bare alene. Den svenske staten stiller med lokaler og forelesere. Alt er gratis. 4 stykker. Går det med språket, norrmännen? Jättebra. Ska vi tala långsamt, kanske? Vi måste kunna ta hand om den kompetensen som har utbildats utomlands. Vi kan inte döma dem till ett utanförskap i Sverige, att de inte får utöva sitt yrke i Sverige. Utan vi ska hjälpa dem att kunna ta upp sina yrken och att de ska liksom kunna få en plats i det svenska samhället, helt enkelt. Så är det. Åke Wirsén fra Lunds universitet har ansvaret for at de 2 norske sykepleierne får undervisningen, som leder fram til svensk godkjenning. Samma dag som man har fått en svensk legitimation så har man också en norsk legitimation. Så då kan man arbeta både i Sverige och i Norge. Det är väl lite grann så bakgrunden ser ut. Och ni har ju försökt att diskutera med norska myndigheter kring det här och inte möts av någon större förståelse. Om jag förstått det rätt. Idag kommer det huvudsakligen handla om omvårdnad som ämne. Den australiensiska akademiska sjuksköterskeutbildningen skiljer sig inte mycket från den svenska. Utan man har ju en hög vetenskaplig nivå. Och duger det i Australien så duger det som förutsättning för att komma till Sverige och arbeta som sjuksköterska. Så att jag tror nog att med den utbildning som de har med sig så blir de ju ett väldigt bra tillskott till den svenska sjukvården. I Stockholm er Marita og Ingvild blitt kjent med en annen norsk jente. Ellen fra Tana tok også sykepleierutdanningen i Australia. Ellen har oppnådd det de 2 andre drømmer om. Jeg fikk jobb i Norge, så da søkte jeg om autorisasjon i Norge da. Det ble jo avslag på det, så da fikk jeg prøve med Sverige i stedet for. Og da fikk jeg jevngodhetsvurderinger her i Sverige godkjent. Så da har jeg gått kvalifiseringsløpet her i Sverige og fått legitimasjon som sykskjøterska i Sverige. Jeg har fått nøkkel til medisinrommet, så det får man ikke som assistent i Norge. Så det var også en ting i lomma, trygt forvart. Men det blå skiltet på først. Og så Ellen, sykepleier. Nei, det gir meg jo en stolthet. Jeg har jo jobbet for min titel. Det er ikke noe som folk bare har gitt meg. Og det er ikke bare noe som jeg har jobbet for i 3 år på universitetet. Jeg har jo jobbet for det med å kjempe imot sak i 3 år også. Så det er jo 6 års slit bare i det skiltet. Det er jo fint at folk kjenner at jeg har brøytet en løype, men det å brøyte løype i Sverige kjentes jo ikke så vanskelig. Det hadde jo vært mer imponerende hvis jeg klarte å brøyte løype i Norge. Det å få ta på seg skiltet med navnet sitt og sykepleier på, det kjenner jeg fortsatt at det føles bra. What can I do to help at this point? Other than hand out the ice cream I got to celebrate what should seem to kind of be our first day of summer. Woohoo! Got to start having some traditions here. Traditions are very important. Ice cream on the first day of Especially summer. ones involving ice cream. My tradition. Especially ones involving Norwegian ice cream. Mary Jo Sandholm ønsker å bo i Norge sammen med resten av familien. Mannen hennes, Robert, er norsk. Du kan kanskje begynne å kjøre litt bak nå. Vi har den. Har du redningsvest? Mine is there. Ekteparet og de 4 barna har slått seg ned i landlige omgivelser på Ringerike. Men Mary Jo vil også bidra i det norske samfunnet gjennom å jobbe. Det er ikke at jeg tenkte, jeg vil bare bo i Norge og slappe av.
bare gleder meg med naturen. Men jeg vil gjerne gi litt tilbake og være en del av hele systemet på en måte. Det er gått et halvt år siden Mary Jo fikk det første avslaget på søknaden om å bli godkjent som sykepleier. Hun jobber fortsatt noen dager i uka som rådgiver på Ullevål sykehus, men uten at hun får undersøke pasientene. Hun har anket avslaget og venter nå på et nytt svar fra statens autorisasjonskontor. Hver eneste dag når vi kommer hjem, så går jeg til postkassen og det i dag at jeg får svar? Oh my. This could change a lot for the next little while. I don't think it's... Let's hope it's actually an answer of some kind. Mommy, I cannot be here with mosquitoes. How could that be something? Avslag med kvalifisering. I'm sorry. What does that mean, Mommy? It's another avslag, but I don't know. What is it? Got it. Oh, no, you have a mosquito. Wow. What is it? It's another saying I didn't get it, but I don't know. It's complicated. So wow. Even with 9 years of education, it's not enough. Mary Jo forstår SAKs krav om at hun må ta nasjonale fag for å sette seg inn i det norske helsevesenet. Men det er når kontoret krever at hun skal ta elementære sykepleiefag på nytt, et halvt år med geriatri og hjemmesykepleie, at hun reagerer. Jeg har undervist dette på masters level. Det her må jeg begynne på nytt på den komedie, altså. Entry level. Okay. Ja, men vi går en tur inn. Vi trenger en fulltid advokat. It's frustrating. You just start putting job applications in the States. Do both here and there and see where the doors open. I don't know, maybe England. But maybe instead of focusing so much attention on Norway, even though we really want to be here and even though we love so much about it, it's just not working. It makes me want to cry. Yeah, I agree. It is... It seems like it shouldn't have to be this hard. Jeg har ikke snakket med denne personen. Jeg håper inderlig at hun kan innstille seg da på de små tilleggene som må gjøres for at vi kan godkjenne henne. Det finnes ganske mange utdanninger hvor man kan være ekspert innenfor et nivå eller et område, for eksempel barn, mens man allikevel mangler noe for at det skal være sammenlignbart med den norske utdanningen. Dette kan man like eller ikke, men regelverket er slik at det er den norske utdanningen vi sammenligner mot. Vi ønsker absolutt ikke å være en flaskehals, men å møte folk på de ønskene de har, men vi kan altså ikke alltid gi det svaret som folk ønsker å få. Det er kanskje en grunn til at SAK er blitt ekstra påpasselig med å sjekke folks papirer. I løpet av de siste årene har nemlig kontoret opplevd flere skandaler. Det var særlig en som fikk stor oppmerksomhet. Liv Løberg er dømt til fengsel i 14 måneder for å ha forfalsket vitnemål for å skaffe seg flere lederjobber. I etterkant av Løberg-saken kom det inn en ny toppsjef for SAK. Ja, du har møtt henne allerede. Anne Herseth Barlo. Anne Herseth Barlo var helsebyråd for Høyre i Oslo, men gikk av i år 2000. Hun får nå jobben med å rydde opp i SAK, en organisasjon som er sterkt preget av intern uro, men som også møter kritiske røster utenfra. Gir informasjon til de som ønsker å studere i utlandet.
Madeleine Mowinckel har vært president i ANSA det siste året. Storbritannia jo det mest populære landet for de som drar på hele utdanningen. Organisasjonen består av 10 000 nordmenn som studerer utenfor Norge. Vi har opplevd at det har vært veldig vanskelig å få et tydelig svar fra SAK. Og det har heller ikke vært noe bedre for de studentene som har kontaktet dem. Det ganske påfallende at SAK ikke egentlig bryr seg om hva som skjer i verden rundt. De heller ikke interessert i å høre på andre. Jeg overrasket over at de ikke ser den ansvarsfulle jobben som SAK har, med også å gjøre en vurdering av om den enkelte utdanning faktisk holder det målet og de kravene som stilles i norsk lovverk. Klarer selv. Kan du gå? Her vi ved sakens kjerne. Sykepleierne Ingvild, Marita og Ellen har reist til Sverige fordi myndighetene både der og i resten av Europa vurderer utdanningen deres på en annen måte enn det SAK har gjort. Svenskene mener at den tiden som brukt på forelesninger, forberedelser, gruppearbeid og oppgaveinnlevering skal regnes som en del av sykepleierutdanningen. SAK derimot har fokusert mest på antallet forelesningstimer utenlandsstudentene har vært på. Da har det totale timetallet blitt for lavt, og de har ikke fått autorisasjon. For meg det veldig frustrerende. Og det sier om SAK, det Jeg får lyst til å si at de inkompetente, men det ville vært litt frekt. Så ja, la meg heller si at de noe for seg selv. Siden 2008 har SAK avslått søknaden fra over 3200 sykepleiere. Disse kommer i hovedsak fra land utenfor EU og EØS, men de ønsker å jobbe i Norge. Det toppet seg i fjor. Da ble nærmere hver 5. sykepleier avvist. Har vi egentlig råd til det? Det på den figuren som viser tilbud og etterspørsel for sykepleiere. Forskningssjef Nils Martin Stølens grafer illustrerer et av Norges virkelig store fremtidige problemer. Norge kommer til å mangle nesten 30 000 sykepleiere i full stilling. Tallet på eldre kommer til å øke sterkt, særlig etter 2020. Og når vi da ikke utdanner flere, så blir på en måte den nettotilveksten vi får i sykepleiere, den avtar. Etterspørselen etter sykepleiere kommer til å være langt større enn tilgangen. Helsevesenet kommer med andre ord til å gå ut i en slags spagat. Ja, da spriker mellom disse to kurvene 28 000, og ingen gjetning på at vi vil mangle 28 000 årsverk av sykepleiere i 2035, men det viser hva som skjer hvis vi ikke utdanner flere. Tallet 1811. Innbyggere altså. Stedet Hamarøy i Nordland. Kommunen særlig stolt av én sambygding. Men det ikke bare idyll under høststjernene. Men hun har bakvakt hele natta, så har hun bakvakt helt til 3:00. Altså hun har vakt et døgn. Men kanskje vi skal spørre om vi får tak i noen til den dagvakta, så slipper hun å ha så lang vakt, siden vi mangler sykepleier den helga. Ja. Nei, men det helt greit, Åshild. Jeg skal ta oss og ringe videre. Vi har per nå ingen sykepleiere på natt. De sykepleierne som går i stillingen må ha vakt, hjemmevakt, ettermiddag, natt, i tillegg til fulle stillinger. Så det ganske tungt for mange av dem som må ha ekstra vakter på toppen av en travel hverdag på jobb. Jeg bruker å si for skøy at de skal ha høyhøy om. Men det jo skøyprat. Vi bruker å sette munnbind på han Ole også. Han skal holde stilt.
Matematikken går ikke opp. Det blir for stort behov. Ja, vi hadde ute nå en annonse i Jobb Norge, og når vi ser søkerlista, så har vi 40 sykepleiere fra utenfor EU-systemet, i alt hovedsak serbere. Trasig å tenke på at det så mange dyktige mennesker. Her folk med kombinasjon sykepleie, fysioterapi, kombinasjon sykepleie, apoteker, tekniker. Her et hav av kompetanse blant de 40 søkerne som vi ikke kan nyttiggjøre oss. 40 navn på søkelista. Ingen av dem nordmenn. Og ingen av dem har norsk autorisasjon. Da må man ringe til noen andre. Kan du jobbe? Supert. Tusen takk. Yes, ok. Ha det. Ja. Da fikk vi dekket opp helga med en kjempeflink assistent. Som ikke faglært, men veldig dyktig jente. Men skulle ha vært en sykepleier. Med tanke på den eldre bølgen som kommer fra 2020, og det behovet du har for sykepleiere, hva ditt svar på rekruttering? Det et veldig vanskelig spørsmål. Jeg tror de må komme utenfra. Didn't get out, California, but she hides the other side. And I thought I saw her. Thank you. Homes, rattle poles, white that. Hyggelig å se deg, dere. Tidligere i år drar en gruppe eksperter fra Ullevål sykehus til California for å lære mer om mishandlede barn. 2 minutter for tiden. Ja, så bra. Antallet overgreps- og mishandlingssaker ved sykehuset har altså økt kraftig de siste årene. Ja. Jeg skal si fra. Det Mary Jo Sandholm som ansvarlig for det faglige opplegget på turen. Så i dag det et stort møte da? Ja, de Crimes Against Children Unit. Og alle de casene alvorlig fysisk mishandling. Jeg gleder meg, det blir spennende. Det stygge. Kanskje du blir helt utslitt. Du skal se på det der. Liksom. Ja. Nei, men se hvordan de gjør det for å hjelpe barna. Samarbeider og som ikke vi gjør. Så ikke vi får til. Oh, I missed you. How long are you here for? 3 weeks. Mary Jo har skaffet folkene fra Ullevål sykehus innpass hos sheriffen i San Bernardino. Bare i dette fylket bor det over 2 millioner mennesker. Mishandling av barn en del av hverdagen. One of his adoptive sons, with multiple counts of child sexual abuse. Accused of having sex with an underage boy and possessing child pornography. 11 disturbing allegations surrounding a volunteer coach at a what's being called a large human trafficking and child pornography ring. Teamet fra Ullevål får møte eksperter som går gjennom en rekke overgrepssaker mot barn. Nordmennene får sitte på bakerste benk og følge den faglige diskusjonen. It is wonderful to see Mary Jo back at the table. We miss her so much. She's one of those people who just goes 200% for any child. So when someone like that leaves, there's a hole that's left that you just don't replace. So I'm glad she's back, even if it's just for a little bit. She has done thousands of cases as her cases and only her cases. She knows how to do a complete and full physical examination and then serve as an expert in court and provide testimony in cases of child abuse. I would think if they are not using her to the fullest extent,
then they don't know what they have there. Our loss, Norway's gain. If they would just let her practice medicine, that would be a lot better. So if she were to call me and say, I'm coming back from Norway, then I would find the funding and the position to have it the minute she got back. I forbindelse med studieturen har Mary Jo også tatt med seg familien til California. Det gir dem rom for å diskutere det store dilemmaet. Skal de fortsette å bo i Norge hvor Mary Jo ikke får jobbe som sykepleier, eller skal de flytte tilbake til USA? Well, yesterday when Anders and Evie and I were in the pool, I was asking them, if you had to decide today whether you would rather live in Norway or California, what would it be? It was very difficult for them both, but they, I think, both opted for the natural surroundings of Norway. Really? Even though they like their friends here. Fiona's like, not so much. Wait, who said that? Yay, trees. Child abuse. Are you kidding me? When we're here, we can go to the beach all year, and also we can always be warm, and also we can have lots and lots of people we know. Yeah, I'd want to stay here. If I don't get my nursing license, it's not like that job is just a job to me. I can't imagine living the rest of my life and not working with what I work with. I mean, that's just not really an option. Would it help if I came and spoke to them? Sure, could you call? I'm amazed myself. Jeg har jo skrevet brev til dette statens autorisasjonskontor, at vi trenger henne her i denne kompetansetjenesten og i klinikken. Så vi har lagt ved den søknaden da. Og jeg har jo prøvd å ta kontakt med dem, men det er jo veldig vanskelig å komme gjennom det. Velkommen til Statens autorisasjonskontor for helsepersonell. Vi har for øyeblikket stor trafikk. Men det er ikke bare utenfra at presset mot statens autorisasjonskontor er stort. Også internt har den nye toppsjefen Anne Herseth Barlo utfordringer. Først dukker det opp et varslerbrev om mobbing i SAK. Det er slik at Arbeidstilsynet har vært inne og gjort sine vurderinger. Helsedirektoratet satte i verk også undersøkelser. Og vi kom godt ut av det i den forstand at vi har fortsatt å arbeide med det som er vårt hovedfokus. Så hyrer Anne Herseth Barlo inn en såkalt coach til over 1 million kroner, uten at jobben er ute på anbud først. I dag ville jeg gjort det på en annen måte, med innkjøpet. Og til slutt, det blir planlagt en studietur til Toskana for ledelsen i SAK, sammen med den godt betalte coachen. Toskana? Dere skulle jo på tur til Toskana, egentlig. Vi sa nei til tur til Toskana. Det var et forslag fra henne som coach, og det sa vi nei til. Dere hadde jo kjøpt billettene. Hun hadde bestilt billettene, men vi hadde ikke sagt ja til turen. Er det første avslaget jeg mottok? Til tross for flere avslag har ikke Marita gitt seg. Nå skal jeg bare samle alle papirene, så bare dobbeltsjekke. Jeg har egentlig sjekket det først, men jeg skal sjekke det en gang til. Og så skal jeg legge det i denne konvolutten. Så skal jeg sende inn ny søknad om autorisasjon. Hun kjører 3 løp nå, for å få autorisasjon som sykepleier. Hun prøver å bli godkjent i Sverige. Hun har søkt om opptak på sykepleiestudiet i Norge, og nå sender hun en helt ny søknad til SAK, på bakgrunn av kursene i Stockholm. Jeg drømmer jo om å få autorisasjon før jul. Det er et realistisk mål. Da er det jo nesten faktisk 5 år.
5 år. Jeg kunne jo tatt en hel doktorgrad på samme tida. Marita har tatt med seg sin australske kjæreste til Norge. We have a couple of different options that we're looking into. Luke Sagini er utdannet sivilingeniør. Han bruker kort tid på å komme seg i jobb i Oslo. It took about a month to find a job. It was very quick. Hvordan går det med norsken? Det er ikke verst. Men på jobb det er mest vanskelig. Så det er litt over 1 år til jeg prøvde å snakke nå, så det går greit. Så siden jeg da fikk et brev fra SAK i dag, så har Luke vært så optimistisk og lagt champagne på køen. Ja. Han tror jo da at det her i brevet står at jeg får godkjent. Håper. If I get my registration now, I don't know, we'll just be able to start living life, having a family and I don't know, get 2 incomes, go on holidays. Vi good. Jeg ble helt nervøs. Ja. Det er bare 2 sider. Jeg kjenner på hjertet banker. Det har ikke kommet så langt. Det er ikke. Har du lest? Good. Gratulerer. I haven't even read it. I read it straight away. Ditt helsepersonellnummer er Finally. Vår erfaring med SAK, det er ganske oppleves som stivbeint og litt vanskelig å forstå argumentasjonen i forhold til når man får en godkjenning og når man ikke får det. Hva som kreves, hva som ikke kreves. Det har vært vanskelig å få fullt tak i, synes jeg. Nå endrer Statens autorisasjonskontor for helsepersonell reglene. Endringen går ut på at Rett før sommeren kommer det nyheter fra SAK. Kontoret skal nå ikke bare fokusere på undervisningstimer, men også vurdere den totale studiebelastningen, altså slik de gjør i Sverige og resten av Europa. Endringen vil først og fremst berøre de som har sykepleierutdanning fra USA eller Australia. Alle som tidligere har blitt nektet autorisasjon, må søke om dette på nytt. Det er veldig få som studerer medisin i USA av de grunnene jeg nevnte. Det er rett og slett veldig vanskelig å bli godkjent. ANSA er fortsatt ikke helt overbevist om at SAK har endret seg til det bedre. Jeg var veldig glad for å se i mai at SAK annonserte at de skulle begynne å bruke dette europeiske poengsystemet. De har et par betenkeligheter. Jeg er litt undrende til hvorfor de ventet så lenge, og nå egentlig ikke gir oss noe svar på hvorfor de endrer det. Så enn så lenge er jeg litt skeptisk til hvordan det egentlig vil utarte seg, og vi er dessverre igjen avhengig av å se
hvordan enkeltsakene forløper seg, fordi vi har fortsatt ikke fått liksom en tydelig forklaring fra sak som offentlig på hvordan de kommer til å gjøre saksbehandlingen sin. Det har vært en prosess for å komme fram til denne måten å gjøre det på, men det har skjedd en endring i norsk utdanning, og det er naturlig at vi følger den. Og det er den norske utdanningens måte å vurdere dette på som ligger til grunn når vi vurderer utenlandsk utdanning. Og i mellomtiden så er det en del som føler at de har blitt offret. Hva vil du si til dem? Vi har behandlet samvittighetsfullt alle de søknader som har kommet til oss, og behandlet dem etter det regelverket som gjelder. Den nye vurderingsmåten i Norge betyr lite for Ingvild. For henne er det mye enklere å fullføre løpet i Sverige enn å ta sjansen på en ny individuell vurdering fra SAK, med usikkert utfall. 52, her bor jeg. Det som nå gjenstår for henne, er praksis her på Søndersykehuset. Så får hun autorisasjon som svensk sykepleier. Det var veldig rart at jeg kan faktisk ta et svensk kurs i helselov for så å jobbe i Norge. Så uten å nei, det synes jeg er veldig rart. Men nå har jeg i hvert fall gjort det. Så nå er det bare praksis igjen, og det er jo bare kult å ha praksis, så at det blir jo som å jobbe som sköterska igjen, eller nurse Ingvild. Ja, det låter ju för mig ganska konstigt eftersom vi ju skickar en massa sjuksköterskor flyr till Norge för att jobba och att inte Norge själva vill försöka ta hand om sina egna sjuksköterskor och behålla dem hos sig. Det låter konstigt för mig. Jag är övertygad om att hon har den kompetens som behövs. Absolut. Altså, jeg føler meg veldig, ille mottatt, og veldig uvelkommen i mitt eget land. Og veldig sviket faktisk av politikere som har lovt dem skal ordne opp i det her, gang på gang på gang. Men det skjer ingenting. Så at jeg flere ganger tenkte at nei, men det vil ikke tilbake. De skal bare ha det så godt hvis at det er sånn de skal behandle sine studenter som har vært i utlandet og komme hjem med kjempegod kompetanse. Det kommer et lite stikk. Jag blev så förvånad när du började jobba här och tänkte så här, ja, men ska du flytta tillbaka sen när du får ditt lägenhet? Nej, jag flyttar aldrig tillbaka. Jag säger bara snyggare killar i Sverige. Det är därför jag flyttar. Nu ska jag söka upp Ellen sin autorisation som hon fick vite och fick i går kväll. Så nu ska vi skriva den ut till henne. Se hva jeg tok med til deg. Fordi Ellen er godkjent som sykepleier i Sverige, er hun også blitt autorisert i Norge nå. Jeg vet. 4 år for sent. Til tross for at utdannelsen hennes fortsatt er den samme som SAK ikke ville godkjenne, er hun nå blitt oppført i det norske helsepersonellregistret. Det betyr at hun kan jobbe som sykepleier i Norge fram til hun er 80 år. For det første er det slik at vi har stor sympati for det svenske systemet, som har et mye ryddigere løp og gir større mulighet til den enkelte, og større mulighet til å prøve hva de faktisk kan, der man er i tvil. Hva er det som er forskjellen nå på en utdannelse som tidligere var 60% mangelfull, som dere nå sier er helt ok? For det første så er det slik at hver enkelt som søker hit har krav på å få vurdert sin søknad. Og det er ikke noen endring i utdannelsen? Vi vurderer alle papirer som ligger foran oss, og når personer har gjort tiltak på den ene eller den andre måten som de har blitt bedt om, så legges det til i den vurderingen. Men mitt spørsmål er, hva er det som er forskjellen når de ikke har gjort noe med utdannelsen sin? Fagene er akkurat de samme. Det som dere sa var mangelfullt er akkurat det samme, men de blir altså godkjent etter å ha vært en tur i Sverige. I tillegg til at vi gjør vurderinger av hver enkelt søknad og det som ligger på vårt bord, så er det slik at vi har tatt til orde for den svenske løsningen som vi har stor sympati for. Gjett hva?
Jeg har fått fast stilling på akutten. Her? Nei, gratulerer! Oi! Det var gøy å høre at man dugandes. Kommer du til det? Hei, mamma. Vet du hva? Nå har jo Ellen fått autorisasjon i Norge også. Ja, det er jo en positiv, altså det er jo i rett retning I hvert fall. Det får vi si. Jeg skal jo bare ringe og si det. Ok, greit. Yes, ha det. Med sine 1811 innbyggere Hamarøy kommune stadig på jakt etter folk som vil slå seg ned I lokalmiljøet. Ikke minst sykepleiere som kan jobbe I hjemmetjenesten og på Hamarøy bygdeheim. Jeg tenkte I hvert fall I begynnelsen at jeg ville jobbe hjemme på Hamarøy eller I nærområdet. De var kjempeglade for at jeg var kommet hjem og behøvde sykepleiere svart. Ja, at vi mister en av våre unge hamarøyværinger som kunne ha tenkt seg å jobbe I heimkommunen, det er ikke noen særlig god tanke. Det føles ikke godt. Og det alt jeg vil bli å bli sykepleier. Så derfor jeg blir sykskjøterske I stedet. Og hver dag blir et jævla jag, og du trenger et sted å rømme til. Hvor tid blir om til evighet. Du finner et sted som drøm der du kan drømme litt til. Vi har jo alltid håp om at unger skal komme hjem. Her har vi jo alt å tilby dem. Så flotte oppvekstforhold har vært for barnebarn her. Det er jo helt unikt, sant? For datteren min del så er det jo det at hun er urettferdig behandlet. Og der er jeg selvfølgelig inhabil, men jeg ser jo at det her er galt for samfunnet. At vi ikke utnytter den ressursen, at de får studielån for å reise ut av landet for å få en kompetanse som kanskje ikke vi engang kan få I Norge. Og så får de ikke lov å bruke den hjemme I Norge. At ikke de som styrer I Norge, den ene hånden vet ikke hva den andre gjør. Altså, de samarbeider ikke på øverste hold når det gjelder utdanning og autorisasjon og kompetansekrav. Og det blir helt feil. At hun I Sverige nå, jeg synes det er veldig godt for henne. Men jeg synes det er for ille at Sverige skulle få henne, altså, og ikke Norge, som tross alt er landet hennes. SAK har mange dyktige saksbehandlere. Det jo slik at de som ledere og arbeidsgivere, utdanningspersonell I helsevesenet, har helt sikkert fornuftige synspunkter som de kan bidra med. Det likevel opp til oss å foreta den konkrete autorisasjonsvurderingen. Så kan man si at andre kanskje kan stå noe friere enn vi kan, når det gjelder å uttale seg I disse sakene. Det skal være snakk om overgrep mot både jenter og gutter. Nå I høst Mary Jo Sandholm fortsatt ikke blitt autorisert som sykepleier I Norge. Men kompetansen hennes viser seg å være svært etterspurt. En dag får Brennpunkt plutselig en e-post fra henne. Thought you might enjoy a little irony for today. This morning I'm teaching the helsesøsterkurs on adverse childhood experiences and sexual abuse for 6 hours at the very høyskole who helped SAK decide that my education was not enough. Funny how these things go sometimes. Mary Jo altså blitt invitert til å forelese I regi av Høgskolen I Oslo og Akershus. Det denne høyskolen som sammen med SAK har slått fast at sykepleierutdanningen hennes ikke god nok. Så tenker jeg at jeg sier kort om dere. Tørkelås barnelege med mange års erfaring fra sosialpediatri. Og så kommer jeg til å si at du ansatt som rådgiver, men har lang erfaring som rettsmedisinsk sykepleier I USA. Mary Jo har undervist på Ahus før, og en rekke andre sykehus, hvor det bruk for kunnskapene hennes. You have a lot less abuse, as you can see from the statistics here, but Mary Jo underviser gjerne, men den jobben hun aller helst vil gjøre,
Praktiske undersøkelser av misbrukte og voldsutsatte barn, den blir hun nektet å utføre. I think we have to start from the point of really believing it happens. Thank you. Jeg har bestemt meg at siden jeg får ikke mulighet til å være sykepleier med barnet, så skal jeg begynne håper jeg, ta doktorgrad I stedet. Jeg har gitt opp litt om muligheten til å være en sykepleier, ordentlig sykepleier I Norge. Jeg tror det skjer ikke for nå. Ja, jeg har gitt opp som egentlig en mulighet, ja. Nå leter jeg frem kveldsmedisin til de som har det, nattmedisin. Det det bare sykepleiere som kan gjøre. På Hamarøy bygdeheim Kirsti siste sykepleier på vakt. Når hun går hjem, følger jobben etter. Da det jo natt, og da det ingen sykepleier på jobb. Da får jeg bakvakt som skal på jobb igjen I morgen tidlig. Da har jeg hjemmevakt på telefon som hjelpepleier eller assistent, hvem som på nattevakt, kan få tak I meg hvis det noe. At de ringer I hvert fall 70% av gangene. Nå kommer jeg med kveldsmedisinen din. Ja. Ordner du og klar for å skal legge det nå? Ja, jeg skulle det. Skal du få tablettene dine? Kan jeg få gå hjem nå? Ja. Kan jeg få gå hjem nå? Og du kan få gå hjem? Ja. Ja. Ja, det var bra. På sykehjemmet det fortsatt 6 ubesatte stillinger. Ingvild fra Hamarøy. Hun har nå bestemt seg, hun har gitt opp på å bli sykepleier I Norge, og så har hun bestemt seg for å bli sjuksköterska I Sverige. Helseminister Bent Høie, hva ønsker du å si til folka I Hamarøy som nå mangler 6 sykepleiere? For det første så vil jeg si til Hamarøy kommune at vi I statsbudsjettet for neste år setter av ganske mye midler som kommunen kan bruke til å etter- og videreutdanne og rekruttere sykepleiere. Så utdanner vi også flere sykepleiere, sånn at vi jobber hele veien for å bedre tilgangen på kompetente sykepleiere I Norge. Men her har du en kompetent sykepleier fra Hamarøy, som egentlig ønsker å jobbe I Hamarøy, men hun kan ikke, fordi utdannelsen blir ikke godkjent. Synes du det et godt system? Altså I Norge så har vi bestemt oss for at skal du jobbe som sykepleier I Norge, så må du ha en utdanning som på nivå med den norske sykepleierutdanningen. Og det gjør vi av hensyn til pasientene. Møter du en sykepleier, så skal du være trygg på at den sykepleieren har en utdanning som på nivå med det som en sykepleier får I Norge. Og det det som enkelt fortalt regelen. Og har en ikke det, ja, så må en ta de tilleggskursene og den tilleggspraksisen som kreves for å nå opp til det som det norske nivået. Og en mulighet jo da å dra til Sverige for å lære om svensk forvaltning og ta praksis der. Ja, en annen mulighet å bruke det norske løpet og ta den utdannelsen som på Høgskolen I Oslo og Akershus, som nå etablert for å imøtekomme dette behovet, og samtidig ta de andre tingene som nødvendige, hvis den mangler mer enn det,
for å bli godkjent som sykepleier i Norge. Men det er jo det grunnleggende problemet at det ikke er forutsigbart, og det er jo det som kommer frem i filmen her. At hvis du drar til Sverige, så garanterer de deg at du kan bli sykepleier hvis du bare tar dette faget og den praksisen, mens i Norge så garanterer vi ikke det, og disse forskjellige sykepleierne opplever at de blir behandlet helt forskjellig fra SAK. Hva skal du gjøre for at det blir mer forutsigbart for disse sykepleierne? For det første så har vi altså endret loven, som gjør at dette blir mer forutsigbart for de som tar en utdanning utenfor EU-området. For det andre så har også SAK endret måten de vurderer at utdanningen er lik med Norge på en enklere og mer forutsigbar måte. Og for det tredje så har vi da fått etablert et eget kurs ved Høgskolen i Oslo og Akershus, som nettopp skal bistå til at en del får nettopp det de trenger for å bli godkjent. Og disse 3 tingene i kombinasjon vil gjøre dette mye bedre for meg. Har du fortsatt tiltro til SAK? Er du fornøyd med hvordan de fungerer? SAK er nødt til å operere innenfor det regelverket som er, og jeg er ikke fornøyd med det sånn som systemet har vært, og derfor endrer jeg systemet. Og så mener jeg også at SAK kan bli bedre på måten en behandler sakene på, og derfor så gjør jeg også endringer med SAK og slår de nå sammen med Helsedirektoratet, nettopp for å gi de bedre tilgang til både mer moderne saksbehandlingssystemer, et større kompetansemiljø, for å forbedre de svakhetene som har vært. Og hvordan vil det hjelpe disse jentene som vi hører om i filmen, at du legger det inn under en ny type administrasjon? Ja, det første så vil det gjøre det at de vil møte en organisasjon som har mer moderne hjelpemidler til å behandle sakene raskere og bedre. Men det viktigste er jo de endringene som gjør i lovverket, den utdanningen som er på Høgskolen i Akershus nå, og den endringen i vurderingen som er gjort. Men vi må aldri glemme at hele årsaken til at vi har et autorisasjonssystem i Norge, det er av hensyn til pasienten. Du sier hensyn til pasienten. I filmen så hører vi om Mary Jo, som er da spesialist. Hun har nå gitt opp på å være i Norge. Hun har flyttet til USA og fått en stilling der. Tenker du at det er beste hensyn til pasienter å la henne forsvinne ut av landet? Nei, jeg skulle gjerne ønske at hun ble i Norge, men skal du få autorisasjon som sykepleier, så skal du kunne jobbe som sykepleier i hele helsetjenesten, og da må hun også, som alle andre, være villig til å ta den ekstra kompetansen som krever for å få lov å få godkjenningsstempelet som sykepleier. Da hjelper det ikke å være spesialist innenfor ett område, da må du være også den generelle sykepleieren som vi har en utdannelse for i Norge. Helt til slutt, vi vet jo at i fremtiden så kommer vi til å mangle flere sykepleiere. Vil du råde nordmenn til å reise til utlandet og utdanne seg som sykepleiere? Først og fremst så jeg er veldig glad for at vi ser at det er en betydelig økning av søknader til de norske sykepleierutdanningene. Og de som reiser ut, de må vite at de må få sin utdanning vurdert til å være på nivå med den norske utdanningen for å få autorisasjon i Norge. Og det skal bli enklere, mer forutsigbart med de nye lovene som vi nå har fått vedtatt. Da gleder vi oss til det blir mer forutsigbart. Takk for det. Takk for at du kom til Brennpunkt. Takk.